Hei, jeg heter Sindre, og I denne veiledningen skal jeg vise hvordan man målsetter I Archicad. Vi kan starte med å målsette kjøkkenet mitt. Og for å finne målsettingsverktøyet, må jeg gå inn under dokumentverktøyene og finne verktøyet her. Så det rett og slett bare å trykke på de punktene man vil målsette. Det kan være smart å ikke zoome helt inn på tegningen når man målsetter, ettersom det veldig lett å trykke feil. Så hold heller litt avstand og la Archicad guide deg til de riktige punktene. For å få målsettingen så må man dobbeltklikke når man har satt ut alle punktene, og da får man denne linjen. Så det bare å plassere denne utenfor tegningen. Alt av målsetting skal trekkes ut av tegning så lenge dette lar seg gjøre. Så kan jeg ta og målsette overskapene, og på samme måte så trykker jeg på de punktene jeg vil ha. Dobbeltklikker, får en ny linje, og plasserer denne. Så kan jeg også ta et totalmål av innsiden av veggen. Når man målsetter, så skal alltid de tetteste målene ligge innerst, og de lengste målene ligge ytterst. Nå synes jeg at teksten her var litt stor, så det kan jeg endre ved å trykke på mållinjen og trykke kommand T. Da trykker jeg her for å endre størrelsen. Jeg synes også disse linjene litt lange, så da trykker jeg kommand T en gang til. Og så kan jeg gå inn og endre det her. Så har jeg lyst til å ha de samme egenskapene på alle målsettingene. Og en rask måte å kopiere egenskaper ved å bruke pipetteverktøyet. Dette gjelder alle elementene I Archicad. De finner man da her oppe. Eller så kan man holde nede Alt-tasten for å plukke opp egenskaper, og Command-Alt-tasten for å gi egenskaper. Til slutt så skal jeg målsette belysningen, og disse målene kan vi ha inne på tegningen. Så da trykker jeg på målsettingsverktøyet, og trykker på spottene. Her det en spot jeg ikke fikk markert, noe jeg veldig enkelt kan rette opp ved å trykke på mållinjen, holde nede kommandtasten og klikke på spotten. På samme måte så kan jeg også slette deler av mållinjen ved å holde nede kommandtasten. Så legger jeg til et mål her for å vise hvor langt ut I rommet spotten skal plasseres. Det siste jeg gjør å flytte mållinjen slik at de ligger over spottene. Og her så guider Archicad meg når jeg flytter pilen over spottene. Så vil jeg ta bort disse linjene som stikker ut. Og det kan jeg gjøre ved å markere mållinjene. Trykke kommand T. Og trykke her.